med fine bevegelser offensivt Molde. Åh, se på den fra Etzaz Hussain! Ja, da manglet det bare at han hadde tredd den I lengste kryss der. Etter den urfrekke tunnelen han slår her. Ja, det en lekke bisken. Se på den da, fra Hussain og med høyre fot. Tunnelen jo... Den fantastisk! Tredd den opp I bøyla, så hadde det vært vanskelig å prate noe særlig mer med han I kveld. Se på den da!